Ja, president, jeg hadde i utgangspunktet ikke tenkt å ta ord i denne saken, men jeg må få lov til å si at komiteleder Giskes måte å føre ordet på, den klima han prøver å legge opp til i en så viktig sak som dette, gjør at jeg følte behov for å si noe fra denne talerstol. For det første så synes jeg dette er en sak som er alt for alvorlig til å drive alt for mye polemikk rundt, som jeg føler representanten Giske gjør i denne saken. For det andre så er det faktisk ganske urovekkende å se at en tidligere statsråd og nå komitéleder ikke er kjent med den prosessen som Djupedal-utvalget skulle ha i fremleggelsen av sine forslag, behandling rundt omkring i Norge gjennom disse høringskonferansene og det arbeidet som videre skal følges opp av regjeringen. For den som har vært kjent med de prosessene kan man jo se at det programmet er jo faktisk blitt fremskyndet av kunnskapsministeren Torbjørn Røe Isaksen. Slik at man har jo faktisk fått nå en raskere fremstilling av dette arbeidet enn det som var opprinnelig lagt opp til. Og når man da i tillegg greier å påpeke fra denne talerstolen at det ikke er gjort tiltak. Vi har jo faktisk svidd av over 1 milliard kroner allerede på flere innsatsressurser mot helsestasjoner rundt omkring i kommune-Norge. Noe som har medført flere hundre helsearbeidere som kan følge opp enkelte skoleelever. Vi har fått en rekke tiltak nevnt fra representanten Tyvan her, som jeg ikke skal gjenta, men som viser at det har både vært et langsiktig, strategisk og kunnskapsbasert innsats mot mobbing, samtidig som man har iverksatt enkelte tiltak som både man kan høste erfaring, kunnskap og som vil bidra i denne situasjonen. Og da synes jeg at man burde holde seg for god til å legge seg på det nivået som er i en så alvorlig sak som dette. Og jeg håper at man kan ta innover seg at vi fremover nå er nødt til å stå samlet bredt i en sak som er vanskelig å håndtere, som krever langsiktighet og som krever at vi alle sammen bidrar for at alle skoleledere ute i Norge tar sitt ansvar og bidrar til et godt skolemiljø som gjør at færre opplever mobbing i sin hverdag. Takk.